Velkommen hjem i sofaen til oss. Ja. I dag så har jeg med meg selveste Morten Olsen. Han skal svare på spørsmål som dere har spurt han på min Instagram. Pappa svarer video. Det kan bli spennende. Ja. Men først så må jeg bare fortelle dere om Black Week med Idol of Sweden. Fordi jeg har, altså jeg skal vise dere to nye produkter som jeg har. Og det er først dette dekselet her som har sånn popsocket animalprint. Og en sånn magnetisk ring-socket. Oi, hvor kom den på? Veske? Ja, det er en clutch, men... Clutch? Kan... Clutch er på bil. Ja, hva heter det da? Det er håndveske. Le vrai peuch. Det ikke clutch, smalte fra kjøkkenet. Clutch er på bil. Hvertfall, man kan bruke det som en clutch, eller så kan man bruke det som en toalettmappe sikkert, eller ta tingene sine i, sånn minnekort og sånt, som jeg kommer til å bruke den til, fordi jeg bruker ikke så mye veske. Sånn skal jeg med til jul. Under Black Week så får du 50% avslag på, ja, jeg skal... Du får 50% avslag på hele butikken, og så får du 20% på kjøp over 590 kroner. Dere får de her rabattene hvis dere trykker på linken i infoboksen, hvor dere kommer direkte inn til Black Week. Pappaen min, han brukte koden min når jeg hadde rabattkode på I Love Sweden til å kjøpe... Nordlys deksel. Og han, pappa greide å bestille 3 forskjellige deksler før han bestilte direkte mobil. Sånn er det. Når man er dement. Eller gammel. Så, da tenker jeg vi starter med spørsmålet. Og du skal svare ærlig på det. Ja, det er spørsmålet jeg tør. Det kan jeg si pass. Nei, det er ikke lov. Jo, det kan jeg. Den her er litt støgg. Men vær ærlig. Tjener Amalie mer enn deg i måneden? Nei, ifølge videoen med mobilsnok med Vegard Harm, så gjør jeg jo ikke det. Sitt stille med dem. Det er vel litt opp og ned. Hæ? Mobilsnok? Mobilsnok med Vegard Harm, så hadde jo jeg skrivet det at... Du kan ikke riste på bordet. Nervøs. Det kommer helt an på hva... Du kommer an på hva jeg tjener utifra hva, hvordan kampanjer jeg får og hvordan visningstall. Det er ustabilt. Ja. Hva var din reaksjon da Amalie først ville begynne med YouTube? Nei, jeg skjønte ikke hva vi drev med egentlig. Ja, det er litt... Det gjorde vel ikke mora henne selv heller. Ja, men det er litt tullet å si, for jeg begynte lenge før dere visste om det. Det var 14 år vel, du begynte. Og da skjønte ikke helt vitsen om å legge ut hele livet sitt på... Det var ikke hele livet mitt. Jeg liker hele livet da, men vi satt og sminka og gjorde av deg til oppe rommet. Det... Vi skjønte ikke helt vitsen med det, men vi ser jo nå at det lønte seg det. Det var vel når jeg fikk 10 000 abonnenter, så skjønte dere at det var noe. Ja. Men det, da skjønte jeg at det kanskje var noe, så jeg visste ikke noe før det. Er det noe du ikke liker ved meg? Ja, det er en ting. Hva da? Og det er egentlig, du er alt for lik meg, så du er litt sånn småsur og sånn innimellom. Det er gøy. Ja, det stemmer. Ellers er jeg snill og grei. Er det det? Nei, ja, det er en ting til, men det tror jeg ikke jeg skal ta opp her. Si det da. Nei, jeg liker ikke det. Nei, det tar jeg ikke med. Nei, ikke sant. Og så har jeg litt for mange tatt i seg, synes jeg. Hva er det dummeste Amalie har gjort som du vet om? Altså, hele livet da. Dummeste du har gjort? Jeg kan ikke si det heller, for det passer seg ikke. Hva da? Det er alle de der idiotiske kjærestene du drar med deg hjem. Du kan jo si det da. Ja. Det er ikke kjæreste. Du har litt dårlig smak på gutt der, for å si det sånn. Jeg er enig. Kunne ikke vært med jeg er enig. Og det er det dummeste du synes jeg har gjort. Du kan ta gamle dumt, historier fra jeg var liten, liksom. Ja, når du startet i butikk og sånn. Du kan jo slutte å riste sånn. Den rister i kamera. Ja, okay. Nei, du har vel ikke gjort så mye dumt, egentlig. Da har du stort sett vært sånn. Det virket sånn da jeg var liten, men... Fortell en morsom historie fra jeg var liten. Jeg kan ikke huske noe morsomt, tenkte jeg. Ellen, kan du huske noe morsomt? Kan du huske noe morsomt? Kan du huske noe morsomt Amalie gjorde da du var liten? Jo, ja, jo. Eller morsomt, det var jo vi synes jo ikke det var så veldig morsomt da, men tenk på det etterpå så var det litt morsomt. Og det var jo når du skulle legge deg, for du ville jo aldri sove. Og du dro av deg bleier og holdt på, ville ikke sove. Så det vi gjorde da, når du dro av deg bleier, da snudde vi pyjamasen din gjerne veien. Det var jo egentlig litt morsomt, men det var jo ikke noe morsomt du gjorde egentlig da. Hvorfor er det morsomt? Med glidelåsen bak så ikke du fikk noe av det. Åja. Jeg vet ikke om du... Var du mest og minst stolt av ved meg ting jeg har gjort og sånt? Jo. Jeg er veldig stolt av det du har oppnådd med YouTube, og spesielt egentlig det jeg er mest stolt av på YouTube, det er vel egentlig den... Ikke greit. Ikke greit, ja. Det synes jeg er vel... Og så selvfølgelig guldsnuttenprisen, den hashtag ikke greit, synes jeg var egentlig det jeg er mest stolt av. Jeg jo. Minst stolt av, det er vel... Du kan ikke... Jeg vet ikke. Nei, du går an å si det. Nei!
Ja, jeg synes hun har litt mye tattis her, men det er vel for så vidt hennes valg, det er jo hennes kropp. Alt er jo min kropp og mitt valg, egentlig. Ja, det er jo grunnen, ja. Men jeg synes... Ja, men jeg kommer ikke! Men du er flink, jeg er litt stolt av at du... Litt. Du er jo egentlig en litt genert person, og når du... Og det du gjør liksom, å stå frem og prate der og foran masse folk, og nei, det hadde ikke jeg tørt. Ikke ja, nå hadde jeg gjort det, men ikke da, når jeg var på alder med det. Nei, jeg synes du er flink. Ja, nå er jeg gammel. Ja, takk. Vær så god. Hvilken av tatoveringene til Amalie liker du mest og minst? Jeg synes vel den med de ansiktene er fin. Hvem av dem? Den? Den der vel? Eller, den? Den, ja. Den jeg liker minst er vel den jeg ikke får lov å se. Nei, nei, det var piercing, ja. Hvor tror du jeg har tatovert noe sånn du ikke får se? Nei, det var feil. Jeg synes jo, ja. You can do so, you. Jeg synes jo ikke de der tatueringene på fingrene er så veldig pene. Jeg synes jeg er fin også. Åh. Jeg synes ikke de er noe pent på hendene. Men jeg er veldig glad for at ikke du kommer med sånn half-sleeve. Det... Ser du alle videoene mine? Ikke alle. Jeg ser mestparten av dem. Men de jeg ikke ser på, det er de som har sånn clickbait, hvor jeg har det med sex. Klikkagn. Det er at du har en heading som gjør at folk skal, er så nysgjerrige. Og spesielt da hvis du står noe med sex, fuck friend og sånn på headinga, da går ikke pappa inn på det. Så sånne videoer, det ser jeg ikke på. Men ellers så ser jeg på det meste. Spesielt de jeg er med på selv. Har du sett merchen min, eller? Og den kan du kjøpe. Link i bio. Jeg fikk ikke noe rabatt på den. Full pris. Bra kvalitet, da. Det står hvordan er Amalie nå enn da hun var yngre. Ja. Nei, du har jo blitt litt mer primadonna nå, egentlig. Du har jo vært selvstendig jente, dame hele livet, så du har jo ikke forandret deg så mye der. Du har blitt jålete har du vært hele livet, så jeg vet egentlig ikke. Du har kanskje ikke så forandret deg så veldig mye. Temperament har du hatt hele livet. Du har vel blitt litt mer... Hva skal jeg si for noe? Litt mer sky. Eller ikke sky, men sånn... Før så ville du jo masa deg om å dra til byen og dra av gårde, men nå tør du jo nesten ikke gå i byen alene, fordi du synes det blir litt for mye. Det er vel en av oss til vårt. Jeg synes ikke det blir for mye. Det er bare det at jeg ikke tør å dra alene, for da er jeg alene. Hva tenker du om at Amalie er så åpen om sekslivet sitt? Det er jeg ikke glad i det hele tatt. For det mener jeg, seksliv, det er privat. Det bør ikke alle vette om. Til en viss grad. Det er jo ikke, du trenger jo ikke å legge ut den til detalj. Det er i hvert fall ikke noen videoer for familien å se på. Det kan jeg skrive noe på. Ja, men jeg snakker... At ungdom synes det er veldig interessant og morsomt, det kan jeg godt skjønne, men ikke for oss som er i familien med i hvert fall. Så jeg, de, som jeg sa i sted, de videoene ser jeg ikke på. Ja, det er jo det. Enkelt, holder du unna overskrifter som har med seks å gjøre. Ja, det sier jeg gjør jo. Hvordan vil du beskrive forholdet vårt? Opp og ned, egentlig. Vi er nok alt for like. Så... Du greier ikke å sette deg ned og prate om ting. Nei, i mer enn 5 minutter. Det greier jeg. Jeg kan sitte for det timer, hvis jeg vil. Ja, det hender det. Jamsa litt lenge. Faen. Men vi har jo et bra forhold. Vi har jo det. Jeg får jo klem i ny og ned, selv om du synes det er litt kleint. Du give meg bad vibrations. Føler du at jeg har forandret meg noe? Ja, du er litt primadonna. Primadonna? Innimellom, du er litt sånn... Her kommer jeg. Nei, da. Kødda du, eller mente du? Kødda du, eller mente du? Jeg tuller. Hva ville du gjort om Amalie meldte seg på Ex on the Beach eller Paradise? Da, som jeg har sagt før, arveløs. Det er så... Det er greit, jeg har sett på noe av det, men det er... Sett på noe av det? Du ser på alt! Ikke alt. Jeg har sett på en del av det, det har jeg. Jeg sier ikke at alle de som er med der er noe nek. Ikke nek, eller at de ikke... Dumme, du kan si at de er dumme, ja. Men noen av dem er jo helt ubrukelig. Da kan de jo liksom gå og dra 14 dager til Rådås på ferie og holde på med den drømmen. Nei, men da kan du ikke bli kjendis etterpå, vet du. Kjendis? Du er jo laveste kjendisstatusen du får. Jeg vet det. Det jeg skulle si var det at hver... Altså, vi deler Viaplay og Dplay. Og når jeg da, nå var jo Ex on the Beach noe nylig, og hver gang jeg skulle se en episode, så var den allerede sett. Ja, det var ikke meg, du har sikkert lovet på den brukeren. Det var samme flau av å høre på Amalie sine YouTube-videoer når hun snakker om seks kjærester og lignende. Blir du flau, liksom? Jeg blir ikke flau, jeg blir ikke flau, jeg tåler mye sånn, men jeg blir flau, på en måte flau på vegne av resten av familien. Men nå vet jo ikke jeg innholdet i de videoene da. Nei. Men jeg blir ikke flau, det gjør jeg ikke. Synes du Amalie burde få seg en bedre jobb? Nei, eller så lenge hun trives med det hun gjør, så er jo det greit, men jeg synes hun burde tenke på at YouTube kanskje ikke lever evig, at hun kanskje må ha seg en normal jobb, ikke noe bedre jobb. Ja, men du tror ikke det at det er det alle som driver med YouTube frykter, da? Jo. Så den jobben for deg nå, så er vel det den som er mest riktig, og som du synes er bra. Det er jo må være fint å ha en jobb hvor du kan påvirke andre. Det gjør jo ikke jeg. Jeg bare kommanderer i jobben min. Ja. Hva er det verste med Amalie sin...
kjendisstatus, altså offentlighet da. Nei, jeg synes ikke det noe ferdig der til det. Jeg blir jo gjenkjent på butikken, jeg synes det helt greit. Det verste vel all driten du får på meldinger og sånne ting. Som, hvis du tenker på det som negativt med den jobben, det du tenker på? Verste eller? Med min status, liksom min at jeg en offentlig person? Nei, jeg synes ikke, nei, jeg synes ikke det noe som verst der. Ja, du kan jo si som at alle skal ha vite noe. Nei, egentlig det verste på en måte for meg da, det at jeg blir spurt om autografer og meldinger, bilder. Noen av dem synes jeg veldig hyggelig å få, men det noen som ikke aldri snakker med, som plutselig sender meg melding og skal ha autografer og bilder og snap. Av meg eller deg? Av deg, ikke av meg. Mistet du noen gang Amalie når hun var liten? Jeg vet ikke om det var ment som at du mistet meg bakken siden jeg har blitt så fjern, eller hva? Nei, vi mistet vel ikke. Hun kjørte en liten tur med barnevognen alene. Det gikk jo heldigvis bra. Ja. Men utenom det, så har jeg ikke mistet i bakken i hvert fall. Var du noen gang skeptisk på at jeg skulle satse på YouTube? Det eneste jeg var skeptisk til var at du skulle gå ut over skolearbeid, det var det eneste. Og det gjorde det også? Ja, det gjorde det. Og jeg strøk! Hva tenker du om at mange snakker stygt om Amalie anonymt på for eksempel Jodel? Nå har ikke jeg Jodel, så jeg vet ikke hva som blir skrevet der nå. Jeg synes det for det første så er det dritfeigt å snakke dritt til noen når du er anonym. Du får heller være tøff nok i trynet å si det rett opp i ansiktet på dem. Da ikke så mange som tøffe. Det masse nettroll som sitter og slenger ut av seg masse eder og galle. Og det synes jeg ikke noe om. Jeg synes heller ikke noe om de som ikke anonyme heller, som sender kommenterer. Som det bare med sunnelse. Som sender kommenterer. Sender kommentarer. Jeg husker jo, ja, det var vel i fjor sommer så var det litt ille med Jodel, og det var... Jeg følte det var... Klamo! Hæ? Klæbo? På Jodel? Yes. Hun var så forelsket i Klæbo. Ja, kjempeforelsket. Var han alle guttegjerns ja, ungdom? Ja, ja. Hun var, og... Jeg er ikke... Er ikke det nå? Hun har vel gått på sine smeller. Fy faen. Men du var guttegjern, ja. Du tørte ikke å spørre om det da. Neste som kommer. Har du hørt om alle har sex? Ja. Du har ikke hørt jeg har sex. Du har ikke hørt meg. Jeg har ikke hørt lyden av det, men jeg har... Jeg har sett bevegelse. Du har ikke sett bevegelse? Og du snakker som om at du sto på rommet og så på. Nei. Han lå på sofaen, og så merket jeg ikke det, og så var det, jeg hadde en venn. Friends with benefits heter det. Klokka var vel, det var etter festen, klokka var vel 3 eller noe, og så ristet den taglampa litt, og så sendte han melding og skrev, jeg ligger under på sofaen, kaniner. Men jeg er ikke flau, du er... Jeg ble ikke flau, jeg ble forbannet. Hva er kriteriene for en kjæreste til Amalie? Ja, da kan jeg si det der har jeg noe krav. 1. Han skal være snill. 2. Han skal være trofast. 3. Han skal ikke være sånn typisk Oslo... En sånn sossekladd. Nei, det viktigste er vel at de er snille. Ok, hvorfor har ikke du passet på at din datter har fått seg utdanning? Ja, det er min jobb. Det er ikke noen andre enn ditt eget ansvar. Hva du gjør med utdanningen din. Altså, utdanning uansett definerer ikke et menneske, så det er bare dritig. Nei. Hvordan var det for dere som foreldre da Amalie skulle flytte hjemmefra? Veldig, på en måte, veldig deilig. Men nå må jeg si at det ble veldig stille her. Nå må jeg si at jeg savner det jo innimellom. Jeg synes det er litt rart. Nei, jeg kommer jo hjem i hvert fall en gang i uka. Når du er sulten, ja. Ja. Var Amalie et uheld? Nei, hun var veldig godt planlagt, for å si det sånn. Er du fornøyd med Amalie som datter? Ja, jeg kunne ikke tenkt meg å bytte ut, jeg. Nei, hvorfor skulle jeg det? Hun er jo et produkt av to personligheter, hun som... Som er sykt sexy begge to. Ok, men det var egentlig alle spørsmålene i dag. I dag kommer tilbake i morgen med flere. Synes kanskje videoen har blitt litt kjedelig. Kjedelig? Jeg er litt sånn anspent når mora di sitter og ser på meg når jeg filmer. Det synes jeg ikke er noe... Så da tenker jeg vi takker for deg, ja. Takk for alle spørsmålene. Takk for at du så på, og hva må du gjøre? Da må du følge Morten Olsen, 2209 på Instagram. Nei, det var ikke det det var. Hva skal du gjøre? Hva skal du gjøre hvis du likte videoen? Da skal du tommel opp. Og husk å... Og kommentere. Nei. Nei, jeg, ikke, nå ble det gærent da. Nå skulle jeg ta ned da, nedover under videoen. Ned her kan du kommentere hvis du var fornøyd eller ikke. Og hvis du ikke har... Hvis ikke du har abonnert på kanalen så må du begynne med det nå. Ja. For her kommer det mye juicy videoer fremover. Så hvis den abonner-knappen er rød, så har du gjort noe gærent for den skal være... Det vet jeg ikke hva det sa. Det skal stå abonnerer på den. Trykk på bjella for å være med i Olsenbanden. Ikke hans Olsenbanden, men min Olsenbanden. Nei! Olsenbanden Motorsport! Nei! Takk for meg, og takk for deg. Ha det bra! Ha det bra! Nei!